Oss her, Maja Riiber Ødegård. Dere sliter litt med alt det her. Ja, vi gjør det. Vi har jo suttet i buss i 6 timer, så, men det her er virkelig ikke en av våre beste kamper. Vi sliter litt med å skyte på mål, rett og slett, og komme til sjanser og tørre. Ja. Ja, men det er langt å kjøre buss fra Tromsø og hit. Hvor sliten blir man av det, og hvor mye påvirker det med kampen? Det påvirker mye. Det gikk mye bedre når vi spilte mot dem forrige gang, men de er bedre enn oss, enn dette laget i hvert fall. Vi har 2 THK-lag. Ja, for dere har jo møtt dem i denne nyttårsturneringen tidligere, og det har vært mye jevnere enn det her. Jo, men det handler litt om lagene da, for vi har flere lag. Ja. Hvordan skal det gå videre i turneringen med dere, tror du? Nei, nå tror jeg vi er på bedringens vei, altså. Vi må bare komme litt i gang. Ja. Så dere spiller dere i form? Ja. Fantastisk. Lykke til! Takk! Ja, og for dere som sitter og ser på, så ble det vel en ganske overbevisende 6-1-seier, tror jeg vi skriver til slutt at det ble til Alta IF. Den neste kampen som nå er i gang her, så er det en guttekamp. Det er Nerskogen som spiller mot, skal vi se, her fikk jeg faktisk feil. Ja, det er Nerskogen som spiller mot Skjervøy. Og vi vet ikke så mye om styrkeforholdet her, men vi vet at Nerskogen-laget her i alle fall er et veldig godt guttelag. Så vi skal se. Skjervøy har jo alltid hatt mye gode aldersbestemte lag, så det her kan bli veldig spennende.
Det blir ikke så mye tull med det. Thank you.
Ja, det var 11-6 seier for Skjervøy mot Nerskogen. Vi skal se om vi får tak I noen trenere her. Skal vi se om vi får... Ja, det her ble en stor seier for Skjervøy. Ja, jeg så ikke hva det ble, men jeg tror... Jeg tror det ble 11-6. Ok, ja. Det var bra. Det må være innenfor. Jo da, vi fornøyd. Du, hvordan håndballmiljøet på Skjervøy? Nei, jeg synes det veldig bra. Fra 12 år og ned da. Ja. Vi har jo ingen over. Nei. Katti, skal dere begynne å få seniorlag? Nei, nå vel når de her blir gammel nok, antagelig. Hva dere gjør på Skjervøy som så bra? Jeg vet ikke. Prøv å skape godt miljø og dreie med flest mulig og... Gi en rene for alle. Det sånn veldig boom og vekst I håndballen der borte? Ja, I hvert fall. Ja, vi har fått både på gutt- og jentesiden, og så det liksom at nå har vi lyst til å spille håndball også, ikke bare fotball. Nå den så store de her at det betyr litt om du skårer mål og om du vinner. Hvor mye betyr en seier? Det betyr veldig mye. De skriker hvis vi spiller uovergjort og taper. Nei, det så ille? Ja, noen ganger så det. Det spørs jo selvfølgelig hvem vi spiller mot, men... Ja. Takk skal du ha, lykke til videre. Takk. Ja, vi står her med Elin Tverfjell, Nerskogen-trener. Hvordan opplevde du denne kampen? Det var hektisk, og vi røyk på noen uheldige to minutter, så vi hadde litt utur der. Innsatsen var det I hvert fall ingenting å si på. Kjempebra. Vi var veldig fornøyd. Selv om vi taper, så vi veldig fornøyd. Og vi hører jo på guttesiden også at Nerskogen gjør det bra. Og en så ung klubb, hvordan tror du det har seg at de gjør det så bra I... De stedene I Alta der det vekst. Så vi får jo mye nye unger som flytter inn I hus der, sånn at det nok det som årsaken. Vi har veldig mye, mange ivrige og aktive unger I området.